For å bli best, kreves det en enorm mengde disiplin, vilje og nysgjerrighet. En lyst til å sprenge grenser og gjøre nye fremskritt. Man må tenke kvalitet I alle ledd. Være fokusert på detaljer, steg for steg, tak for tak, sekund for sekund. Men å slappe av og nyte livet minst like viktig.